forventningene er skyhøye når jakten fortsetter i Kristiansand. If you're not the one when I does my soul feel glad today. Ok, et lite feilskjær for Kristiansand. Ja, men heldigvis, Kyrre, så finnes det andre som kan forsvare Sørlands ære. Tenker du på med krøllene? Ja. Hvorfor kommer du til å vinne Idol 2007? Jeg tror jeg er det som skal til. Hva er det du har, da? Sangen og skjermen og det hele. Full pakke. If you're not the one when I does my soul feel glad today. Well, make it through, and I hope you are the one I share my life with. Mener du alvor med det du gjør? Ja. Mener du alvor med denne auditionen? Ja. Du går ikke videre i Idol. Du er det dårligste vi har til nå. Ok, ting går dårlig. Det er på tide å ta noen grep. Ja. Du tenker på å synge bedre grep? Ja, jeg tenkte egentlig mer på å synge på japansk grepet.